For en tid siden var statsministeren og samferdselsministeren i Ski for å fortelle at nå kommer dobbeltsporet mellom Ski og Oslo. Men det har også kommet fram at dette ikke er klart før om 15-20 år. Fremskrittspartiet skjønner ikke hvorfor vi må vente på dobbeltsporet, ny skistasjon og en optimal løsning for befolkningen på Kolbotn. Vi ønsker mer enn ord, vi ønsker handling. Stem derfor Fremskrittspartiet ved valget 14. september.